dobbel lønn I overgangsfasen som vi hører om her. Har du fortjent det? Altså, jeg blir litt matt, for det ikke første gangen vi har diskusjon om hverken politikers lønn eller privilegier, og ikke noe behov for å henge ut enkeltpersoner, men det jo en ukultur som har satt seg når politikere, som nesten de eneste I Norge som får lov til å bestemme sin egen lønn helt selv, og samtidig sender regninger til andre, altså skattebetalere. Når de etter hvert begynner å bli en lønnsadel, vi ser da godt over million lønninger, og da må vi stoppe opp og tenke, det ikke vanlig I Norge. 6% I Norge tjener over en million, og veldig mange av dem som fylkespolitikere eller stortingspolitikere, sånn som bestemmer over, påvirker hverdagen til, tjener jo mye, mye mindre. For eksempel lærere nå som nettopp har streiket og hadde fylkesordførere som arbeidsgivere, de har jo ikke akkurat fått særlig mye gehør for sine lønnskrav, selv om de tjener langt mindre enn disse fylkespolitikere. Og for ordens skyld, Stortinget også, mener jeg, tjener alt for mye. Det et problem, spesielt nå I priskrisen, hvis det sånn at vi som bestemmer over politikken, vi kan ha sparetips som går ut på å kutte ned på en weekendtur, mens de som blir påvirket av politikken vi styrer, de sliter med å betale strømregninger og matregninger.